Tusen takk. Hyggelig å være på NIN-kurs igjen. Jeg var stipendiat på Naturhistorisk museum før jeg startet i Miljødirektoratet, og da var det jeg som organiserte de her kursene, så jeg føler et visst eierskap til dem fortsatt. Men jeg heter da Heidre Nullerud. Det sto Idun Skjetne på programmet for de som liksom opprinnelig. Men vi jobber nå med det samme, og det er jeg som holder foredraget i dag. Og nå har jo du lært om NIN i 2 dager, og så er det kanskje noen som sitter og lurer på hvis jeg blir pålagt å kartlegge. Så vi skal finne hva er den viktige naturen i det her området, og vi skal bruke NIN. Må jeg finne ut selv hvordan jeg skal bruke NIN-systemet, eller har noen gjort det for meg? Tanken vår, det har vi har bestemt i Miljødirektoratet. Hva er det som er så viktig natur at vi må få det på kart hvis en skal bygge ut noe, for eksempel. Og det har vi sammenstilt til det vi kaller Miljødirektoratets instruks for kartlegging av terrestriske naturtyper, og det er den jeg skal prate om i dag. Og som Øyvind sa, så bruker jo vi i Miljødirektoratet NIN på veldig mange forskjellige områder. Uansett hvordan vi skal beskrive natur, så bruker vi NIN-systemet. Så når vi skal finne ut hva slags natur er det i et verneområde, så har vi en metode for å bruke NIN til det. Og hvis noen melder inn et område til frivillig skogvern, så har vi en måte å vurdere det på som bruker NIN. Og når vi overvåker natur, så bruker vi NIN. Men det er altså da den kun kartlegging i plansaker egentlig. Det er det vi har kartlagt aller mest av, og det er det jeg skal prate om nå. Først, helt kort om Miljødirektoratet. Vi har den overordnede visjonen, et rent og rikt miljø. Vi er 700 ansatte omtrent til sammen, har hovedkontor i Trondheim, og jeg sitter her i Oslo og jobber i seksjon for miljøovervåking og kartlegging. Og vi, Miljødirektoratet, prøver jo å finne ut, eller i et mest mulig klima, forvalte naturmangfoldet, finne ut hvordan det står til med arter, hindre forurensning. Alt det der driver vi med. Så min jobb er en liten del av veldig mange ting som skal jobbe sammen. Og kartleggingen vår i plansaker skal være et rent naturfaglig kunnskapsgrunnlag. Det er jo det NIN-systemet skal være. Det skal gi den naturfaglige beskrivelsen av et område. Men når du skal gjøre inngrep, hvis du skal bygge en vei, så må du allikevel ta forvaltningsmessige avgjørelser. Og hvordan du skal ta hensyn til kunnskapsgrunnlaget, det bestemmes gjennom andre regelverk. Men det er ikke til å komme unna at du må sette en verdi på et område. Eller for å sammenligne forskjellige områder, så må du sette en verdi på det. Og det bestemmes da gjennom andre regelverk. Jeg skal bare prate om kartleggingen vi er på land i dag. Vi jobber med å lage tilsvarende instrukser som den på land for både det marine og ferskvann. Men ettersom NIN-systemet ikke har vært helt utviklet der enda, så har ikke kommet like langt på de områdene som på det terrestre. Så etter hvert så kommer det til å komme en Miljødirektoratets instruks for kartlegging i det marine og det limniske. Akkurat når de kommer, vet vi ikke helt enda. Vi har jo kartlagt natur lenge i Miljødirektoratet, men i 2015 så ble det bestemt at den kartleggingen vi gjør skal være NIN-basert. Og da kastet vi oss rundt og begynte å kartlegge med NIN umiddelbart. Men det var først fra 2018 vi hadde en metode som vi er fornøyd med på plass. Og føringen for den kartleggingen vi driver med, den kom sammen med den føringen om at kartleggingen skal være NIN-basert i den stortingsmeldingen her. Og der står det at de naturtyper som skal prioriteres i kartlegging, det er trua naturtyper, nær trua naturtyper, og spesielt dårlig kartlagte naturtyper. Og alle de er jo spesifisert på rødlista for naturtyper som Artsdatabanken utgir. Så vi kartlegger de naturtyper som står på rødlista der. Og så i tillegg står det at vi skal kartlegge naturtyper som dekker sentrale økosystemfunksjoner.
Og det var litt mindre klart hva skulle innebære. Men vi har satt ned en ekspertgruppe som har funnet ut at det kan være leveområder for trua og nært trua arter, og vi har dokumentert hvilke naturtyper det som vi vet at leveområder for nært trua og trua arter. Og de inngår i det vi kaller naturtyper som dekker sentrale økosystemfunksjoner i instruksen vår. Og den kartleggingen vi driver med i stort, det vi har en kartleggingsmetode som beskrevet i kartleggingsinstruksen vår. Og så gjør vi et utvalg av områder. Her det, nei, slik var det den peker her. Oi! Kartleggingsmetode. Utvalg av områder. Og her har vi prøvd å tegne inn det området som skal kartlegges med den blå streken. Og så sender vi kartleggere ut i felt med en spesialutviklet NIN-app. Og får da det kartet over naturtyper som Øyvind allerede har vist det. Det her var vanskelig. Kart over naturtyper innenfor den blå streken som viser hvor det kartlagt, den følger ut i kartløsningen. Det ganske viktig informasjon. Og så får en de her små figurer på kart, og det der det en naturtype som da enten trua, nær trua, spesielt dårlig kartlagt, eller en naturtype som har sentral økosystemfunksjon. Og den lilla fargen, som du ser både her, og som du så i Portal for økologisk grunnkart i stad, det den økologiske lokalitetskvaliteten til hver enkelt lokalitet. Det har altså ingenting med forvaltningsmessig verdi å gjøre. Men akkurat den lokaliteten, den i god tilstand eller den i dårlig tilstand? Hvordan velger vi da ut de områdene som blir kartlagt? Vi i Miljødirektoratet har hatt helt siden 2015 ganske store kartleggingsoppdrag. Og de oppdragene som vi har satt ut, de følger kriterier for hvilke områder som skal prioriteres i den stortingsmeldingen jeg viste i stad. Og i stortingsmeldingen så står det at vi skal prioritere og kartlegge områder som har stor aktivitet og stort utbyggingspress. For eksempel urbane områder, områder som er aktuelle for hyttebebyggelse, vei eller jernbane. Og de områdene skal være slik at vi samtidig kan forvente å finne naturtyper etter vår instruks der. Så vi sender ikke ut folk til et område der det skal bli vei, hvis vi allerede vet at der det kun grus fra før. Men hvis vi forventer at det skal være en trua naturtype der, da det et aktuelt område for kartlegging. Ja. Men så det slik at vårt system, det har vi også tilrettelagt slik at andre bestillere som har andre kriterier for eller andre områder de ønsker å få kartlegge, de kan også bruke vårt system for å få ting kartlagt, hvis de skal kartlegge etter Miljødirektoratets instruks. Og da ser vi ofte at det kartlegges til en konkret plansak eller en KU, og i de tilfellene så trenger vi ikke de her kriteriene som vi har for våre kartleggingsoppdrag å stemme. Så der det for eksempel ikke alltid eller forhåpentligvis det ikke slik at en forventer å finne trua naturtyper i de områdene som noen har en plansak gående på. Og uavhengig av hvem som bestiller kartlegging, så har vi en heldigital dataflyt for alle bestillere, der en først søker om tilgang til bestillingsverktøyet vårt. Og der det veldig få krav for hvem som får tilgang. Du trenger ikke ha noe dokumentert kjennskap til NIN-systemet for å få tilgang til å bestemme at akkurat det her området ønsker jeg å få kartlagt i året. Men du må da, hvis du ikke har dokumentert NIN-kompetanse, og de tilfredsstiller de kravene vi stiller, da må du velge en annen kartlegger som ligger inne, som tilfredsstiller de kravene. Og så kan du bestille et område. Og når en har bestilt et område, så dukker da det området opp til kartlegging i kartleggeren du har valgt sin NIN-app. De kan gjøre forberedelser inne, ta det med ut i felt, gjøre seg ferdig der, ferdigstille i NIN-web etterpå, og så sender de det til godkjenning hos oss. Og da kvalitetssikrer vi, sjekker at det ser ut som kartleggere har forholdt seg til instruksen, kartlagt hele området, skriver tekstlige beskrivelser slik vi krever.
Og når det ferdig kvalitetssikret, kartleggere har svart på alle spørsmål vi stiller, så blir det publisert. Og da går det inn i det kartlaget vi har, som heter Naturtyper Miljødirektoratets instruks, og publiseres da både i vår naturbase og i portal for økologiske grunnkart. Og det egentlig det brukere av data trenger å vite. Men de som faktisk kartlegger etter instruksen, de må jo sette seg veldig godt inn i Miljødirektoratets kartleggingsinstruks for å skjønne alle de valgene som dukker opp i NIN-et på kunne NIN-systemet. Og nå skal jeg prate litt mer om da, den selve kartleggingsinstruksen. Det her framsiden på den. Den inneholder 111 naturtyper til sammen. Og instruksen har først en generell del som sier litt om hvordan kartlegging gjøres når du kartlegger i et oppdrag, slik som det her. Og så det også den generelle metoden for økologisk lokalitetskvalitet. Og så det et par sider for hver av de 111 naturtyper, som både har en liten beskrivelse av hva den mest typiske utformingen av hver enkelt naturtype, og så en NIN-definisjon og variabler som viser for hver enkelt naturtype hva den skal score for å få den økologiske lokalitetskvaliteten. Og hvorfor har en da lokalitetskvalitet? Det fordi naturtyper kommer i alle kvaliteter, og i enda større grad nå enn tidligere kanskje, for rødlista for naturtyper, den inkluderer alt fra en seminaturlig gjeng for eksempel, den rødlista, og den rødlista helt fra den helt tipp-topp shape og akkurat vært i slått, til den nesten har vært i en skogatt, helt i andre enden, kan se helt ut som en skog. Det fortsatt en seminaturlig gjeng henholdt til NIN-systemet. Og lokalitetskvalitet, det gjør det da mulig å skille på seminaturlige enger i hele den tilstandsgradienten. Og noen har mye rødlistarter, noen har lite rødlistarter, mange ulike faktorer for naturmangfold som påvirker en lokalitet. Og det her da viktig for at en kan prioritere planprosesser. Sett at du må bygge en vei gjennom en av de her to seminaturlige engom. Hvilken det? Det aldri bra å bygge ned noen ting, men hvis en må prioritere, hvilken var det en kanskje må bygge ned? Så ja, metoden viser ulikheter i kvalitet, rett og slett. Og vår instruks, de må du bruke sammen med alt det veiledningsmateriellet som kommer fra NIN-systemet. Så vår instruks, den sier hvilke naturtyper det som skal kartlegges, og den sier det, og den forklarer hvilken naturtype det her, basert på kartleggingsenheter og beskrivelsesvariabler. Men hvis du skulle finne ut hvordan du avgrenser den kartleggingsenheten, hvordan gjenkjenner du en kartleggingsenhet, hvordan bruker du det i felt, da må du til NIN veiledningsmateriell for å finne ut hva egentlig en blåbærskog, og hvordan avgrenser jeg den. Og det samme med egenskapsområder som skal avgrenses på bakgrunn av beskrivelsesvariabler. Når det står at, i vår instruks at dette området, denne naturtypen, den må ha mer enn 50% bartredominans. Akkurat hvor det jeg trekker den grensa for at dette skal bli likt mellom ulike kartleggere? Det står i NIN veiledningsmateriell. Og lokalitetskvalitet, der skriver jo vi i instruksen vår hvilke beskrivelsesvariabler det som skal skåres. Men når en skal finne ut hvordan jeg skal skåre de beskrivelsesvariabler i felt, da må en igjen til veilederen for NIN. Det å sammenstille variabler til en score for lokalitetskvalitet, det står kun i vår kartleggingsinstruks. Det trenger en ikke veilederen for NIN for å gjøre. Det her er bare et eksempel på hvordan de her sier om for hver enkelt instruks ser ut. Du trenger ikke lese av det her heldigvis, men nå prøver vi den her igjen. Nei, nå vil den ikke. Den første biten, all den teksten, den beskriver liksom med ord, hvordan ser det her ut? Mens den lille, der jeg har satt pila, det er NIN-definisjonen, og det er den som er viktig for kartleggere våre. Og ettersom det er en NIN-definisjon, så kan den si veldig presist
hva akkurat denne naturtypen skal inneholde, og du har masse veiledningsmateriell, som i prinsippet i hvert fall gjør at alle kartleggere kan utfigurere det her på akkurat samme måte. Og de to neste tabeller her, det er da de variabler som inngår i henholdsvis tilstand øverst, og naturmangfold nederst, for denne naturtypen. Og den NIN-definisjonen da, den sier hvilke kartleggingsenheter. Det er den biten i midten her. T4, C6, C7, C10 og C11 er det som inngår i en lågurt eikeskog etter definisjonen. Og samtidig så står det at det skal være dominans av eik, og det betyr mer enn 50% eik. Og når kartleggere da går ut, så må en gå ut og finne ut hvor er det de kartleggingsenheter der er. Og i det her veldig skjematiske naturen her nede med firkantbokser, så er det de to øverste firkantene. De har C6 og C10, altså er de innenfor definisjonen av kartleggingsenheter. Men så må det samtidig være mer enn 50% eik. Og vi har tenkt at det hvite, det er bjørkedominans. Det grå feltet, det er eikedominans. Og da er det bare de to øverste firkantene, der det samtidige eikedominans, som tilfredsstiller vår definisjon av lågurt eikeskog. Og derfor er det bare den biten som her har vært markert med rødt, som kommer på kart når det kartlegges etter Miljødirektoratets instruks. Da. Du kan beskrive alt med NIN, men når en ser på hvor er det trua natur, hvor er det natur som er så viktig for det biologiske mangfoldet at vi må få det på kart, da er det den røde biten som kartlegges. Litt mer om metoden for lokalitetskvalitet. Du skårer først tilstand, så skårer du naturmangfold, og så får du lokalitetskvalitet ut fra den matrisa som en ser her borte. Og da hvis det er svært redusert tilstand, så gjør du ikke mer med naturmangfold. Nyttig å få det på kart. Det har restaureringspotensialet for eksempel. Men du går ikke videre og noterer arter i noe som du har sagt at har svært redusert tilstand. Men hvis du har dårlig tilstand eller bedre, da skårer du naturmangfold. Og så får du sett at du har dårlig tilstand, lite naturmangfold, da får du lav kvalitet. Men det er fortsatt en naturtype som er biologisk viktig. Det er viktig å huske. Hvis du har god tilstand og stort naturmangfold, så får du svært høy kvalitet og den mørkeste lilla fargen der. Data kommer jo da på kart. Vi har siden 2018 kartlagt 3,7% av landets areal for naturtyper. Det høres jo ikke så mye ut. Det er sjukt mye areal på bare 5 år. Helt vilt egentlig. Og for å sette det i sammenheng da, så er 1,7% av landet bebygd. Så det er veldig mye mer enn det som er bebygd. Og bebygd areal det innebærer alle veier for eksempel. Kjempestort areal som er kartlagt. Og vi har fått over 120 000 lokaliteter på kart. Kartet her viser alt som er kartlagt til og med i fjor. Det som var kartlagt i fjor er mørkest oransje, og de blå er alt som er kartlagt de 4 årene før det. Og så de litt vage, det er det vi skal kartlegge i år, håper vi. Og denne kurven over hvor mye vi har fått kartlagt, det følger hvor mye penger vi har hatt. Nå har vi hatt litt mindre penger til naturtypekartlegging i det siste, da får vi litt mindre resultater. Men samtidig så ser du at den oransje biten, data fra andre bestillere, den øker. Og det har vi sett en kjempestor økning i, og det forventer vi at skal fortsette å øke fremover. For det er veldig mange som liker denne dataflyten vi har, og som ikke minst trenger de her data. Trenger å få et område kartlagt etter Miljødirektoratets instruks. Det vi har flest lokaliteter av, det er jo da, det her er et utvalg av de sjeldne naturtyper, men det her er det fleste av blant de sjeldne. Vi har flest huleiker. Det er litt fordi hver eneste huleik kommer på kart som ett enkelt punkt, men vi har 25 000 huleiker som har vært registrert. Det fleste ellers er naturbeitemark, kystlinghei, borealhei, seminaturlig eng og flomskogsmark. Hvis en ser på hva det er største areal av, igjen, av de sjeldne naturtyper, så har vi i vår kartlegging fått mest kystlinghei på kart, 28% av alt det kartlagte arealet, mens borealhei med 18% er det mest vanlige.
Hvis du vil se på data selv, så en naturbasekart et enkelt valg, eller den portalen for økologisk grunnkart, som Øyvind allerede har demonstrert. Og da kan du jo velge om du bare vil se på her det forekomst, eller om du vil vise alle lokalitetskvaliteter, slik at du får frem alle de forskjellige lilla farger. Og vi har også allerede sett faktaarket, der du finner masse mer beskrivelse av naturtypen. Både den beskrivelsen som kartleggeren ga deg når den var i felt, og alle beskrivelsesvariabler som lokalitetskvaliteten basert på, finner du i faktaarket. Du finner også når det ble kartlagt, og om det noe usikkerhet involvert, og en generell beskrivelse av naturtypen ligger nederst i faktaarket her. Det også mulig å bruke enkelt søk i naturbase. Da får du hvis du ikke vil bare klikke deg rundt i et kart, men få en Excel-fil og lage litt statistikk og se på hva vanlig eller ikke, så kan du få ut datasettet for ditt fylke, din kommune, eller for en enkelt naturtype med det her enkelt søk-funksjonen. Men hva så hvis du skal bruke data i en plansak, for eksempel? Da må du jo ikke bare vite det faglige grunnlaget som ligger der, men du må også kunne sette den verdien. Først, vi vet jo at naturtypedatasettene våre blant de mest brukte i naturbase. Og vi vet at den brukes i arealplanlegging etter plan- og bygningsloven, energisaker ved vurdering av tiltak i landbruket og ved tildeling av tilskudd, for eksempel til skjøtselstiltak i miljø og landbruk. Og det foreløpig i arealplanlegging at den har kommet lengst med veiledning i hvordan det her datasettet skal brukes. Og bare for å si det, og først, naturtyper bare ett av mange tema en må vurdere. Selv om noe kartlagt etter Miljødirektoratets instruks, da har du all informasjonen du trenger på naturtyper. Men du har ikke nødvendigvis, vi betaler kartleggere våre for å bruke en del tid på å kartlegge arter, men det kun de fastsittende arter, så du får ingen total oversikt over arter, selv om det kartlagt etter vår instruks. Og du får heller ikke en oversikt over økosystem og økosystemtjenester, landskap eller grønn infrastruktur. Og vi skulle så klart ønske at det fantes fullstendige metodikker for alle de her forskjellige kartlagene. Vi ikke der helt enda, men vi jobber med saken, så det kommer etter hvert. Men for naturtyper, der har den kommet veldig langt, og der finnes det en metodikk. Naturtypedata skal brukes i konsekvensutredninger, og fra 2021 så den metoden for konsekvensutredninger, den basert på Miljødirektoratets instruks. Det den anerkjente metoden for kartlegging av naturtyper. Den der står det akkurat det samme som her. For det egentlig betyr, det som stod i den forrige tabellen, det at når du skal verdsette naturtyper etter Miljødirektoratets instruks, så må du se både på utvalgskriterium, som det som står nedover i den grønne kolonna. Altså hvorfor det ble kartlagt. Det en truet naturtype? Det en nær truet naturtype? Det en naturtype med sentral økosystemfunksjon? Og samtidig så må du legge på lokalitetskvaliteten. Så sett at du har en kritisk truet naturtype med svært lav lokalitetskvalitet, så får den fortsatt middels verdi, fordi det en kritisk truet naturtype i utgangspunktet. Men hvis du har en spesielt dårlig kartlagt naturtype, da krever det høyere lokalitetskvalitet for at du skal få den samme verdien. Og det finnes også noe som heter nasjonale og vesentlig regionale miljøinteresser, slik det definert i T216, som et slags rundskriv for når en kan komme med innsigelse i plansaker. Og der eller i den så står det at alt det som over den røde streken som jeg har satt på tvers i den tabellen her, det det som nasjonale og vesentlig regionale miljøinteresser. Så det bør en prøve å unngå. Eller hvis du
planlegger en plansak i et område som har vesentlig nasjonale og vesentlig regionale miljøinteresser, da kan du forvente å få en innsigelse på den. I en eller annen setting. Den tabellen også litt komplisert. Så derfor så har vi lagd det her som et eget kartlag i Naturbase. Det heter naturtyper KU-verdi. Så hvis du bare interessert i å se på her ser jeg kartlaget Miljødirektoratets instruks, men hvilken verdi får egentlig de her naturtyper i plansaker? Da kan du gå til det kartlaget, og så har vi skåret hver enkelt naturtype for det. Slik at du umiddelbart kan se om det noe som har noe middels stor eller svært stor verdi i kartet. Alt du trenger å vite skal egentlig ligge på Miljødirektoratets nettsider av informasjon. Vi har 2 forskjellige veiledere, denne kartleggingen av naturtyper på land og den som heter bestille naturtyper. Vi tror at de litt lange og vanskelig å finne frem i. Så det hender seg vi får spørsmål likevel. Men bruk gjerne de nettsider. Det ligger veldig mye bra informasjon der, hvis du finner frem. Og hvis det har noen smarte tips til hvordan vi kan strukturere på andre måter, eller noe informasjon du ikke finner, så si innefra. For vi vil gjøre det enkelt å bruke data. Det egentlig hovedmålet vårt. Og nå har vi et eget introduksjonswebinar neste uke, neste torsdag. På en time, som blir en utvidet versjon av det her. Hvis du vil høre mer om instruksen vår og hvordan du bruker data spesielt. Og vi har også hatt flere webinarserier tidligere år som ligger i opptak på YouTube-kanalen til Miljødirektoratet. Så der det bare å slå seg løs hvis jeg vil se flere opptak. Og for det som kartleggere, så har vi et årlig webinar har vi bestemt nå, der vi sier hva er det aller viktigste for våre kartleggere å tenke på i år. Men det her første introduksjonswebinaret, du trenger ingen forkunnskaper, mens det webinaret for årets kartleggere, da går vi rett inn i denne variabelen, den litt vanskelig, husk på det trinnet der, da må du tenke på akkurat det. Så det går liksom rett ned i detaljer. Men hvis du der, så det webinaret for årets kartleggere, det bra for de som vil ned i materien. Så takk for meg. Vi har tid til ett spørsmål kanskje, hvis noen har det.